Jeg må bare filme en bro til, jeg. Dette jo bare så morsomt at... Det kan jo nesten ikke være lov. Skal vi se her. Skal bare få den til å komme seg ned der, og så der, og så skal vi få den der. Sånn, gutter og lektøy. Brovoktere I dag. Skal vi se her. Lyder fra disse broene, da. Da vi over den broa. Da skal jeg prøve å kjøre litt og ikke bare leke.